Den dagen måtte Anne sitte igjen, for hun hadde glemt å gjøre leksene sine, akkurat som hun pleide. Frøken skulle være sint. Anne Lunde, sa hun, du har jo ikke gjort leksene dine. Nei, sa Anne, og så veldig lei seg ut, for hun tenkte på de andre som hentet sykkelen i sykkelskur og syklet fra skolen sammen med Jørgen. Kanskje han til og med syklet rett foran Ellen, og når det gikk fort, ropte hun «Wow!», sånn at han snudde seg og så at hun hadde brune øyne og veldig lang hestehale som blåste i vinden. «Ja, ja», sa frøken, «men du må gjøre leksen en annen gang». «Ja», sa Anne, og så fryktelig trist ut, for hun tenkte på Jørgen og Ellen og de andre som kanskje stoppet ved kiosken for å kjøpe rustne spiker og snakket mye sammen og ble bestevenner. «Vel, vel», Anne Lunde, sa frøken, «nå kan du gå, men husk hva jeg har sagt». Ja, sa Anne, og gikk ut av klasserommet. Hun gikk bortover gangen og ut døren og ned trappen og sakte bortover skolegården mot sykkelskuret, for nå var nok de andre hjemme alt. Da hørte hun plutselig noe, at det klirret bak henne. Klirr, klirr, klirr. Hun snudde hodet, og da så hun ham. Det var Jørgen Ruge. Han kom nedover trappen. Klirr, klirr, sa det, og han gikk bortover skolegården, rett mot sykkelskuret. I hele den store skolegården var det bare to. Bare Jørgen og hun, og begge skulle til sykkelskuret. Da Anne var fremme, bøyde hun seg over sykkelen for å låse den opp, men hun så på Jørgen hele tiden under armen. Han kom nærmere og nærmere. Hun låste opp sykkelen så sakte hun kunne. Klirr, klirr, kom det nærmere, like bak henne, og svørs, så var han forbi, så hun kjente det på ranselen. Han sa ikke hei, og ikke hun heller, for de kjente jo ikke hverandre. Anne trillet sykkelen ut, og Jørgen trillet sin sykkel etter. Anne trillet ut av skolegården og over veien, og Jørgen fulgte etter. Så satte de seg på sykkelen og syklet nedover bakken. Anne Lunde først, og Jørgen Ruge etter. De syklet fort så det blåste i håret. Klirr, klirr, sa nøkkelknippet bak henne, men snart måtte han svinge hvis han skulle til bandithagen. Da hørte hun at han kom nærmere, like bak henne, klirr, klirr, og svurs, svurs. Så hadde han syklet forbi henne og svingt. «Ha det», sa han. Da ble Anne varm i blodet. Veldig varm i blodet. «Ha det», sa hun, men da var hun langt nede i den andre veien, og Jørgen var borte. Men hun visste det sikkert inni seg. Hun elsket Jørgen Ruge. Hun kunne ikke tenke på noe annet, og da hun kom hjem, glemte hun nesten å smøre skiver med jordbærsyltetøy på. Hun ville ikke sitte sammen med Ole og de små søstrene. Hun ville være alene. «Vil du ikke sitte sammen med Ole og de små søstrene dine, da, Anne?» sa moren. «Nei», sa Anne. Hun satt på rommet sitt. «Jørgen Ruge, Jørgen Ruge, Jørgen Ruge», skrev hun i mattekladdeboken. «Hva gjør du på rommet ditt, Anne?» spurte moren og lukket døren opp. «Jeg gjør lekser. Lukk igjen døren», sa Anne. Hun var skinna. «Ikke vær så sint, Anne», sa moren. «Det har du ingen grunn til, du som fikk nytt penal i går.» Hun lukket døren hardt igjen. «Jeg elsker Jørgen Ruge», skrev Anne og rev arket ut av boken og klippet det i biter. Så rullet hun bitene sammen og puttet dem i kvisthullen i panelet som hemmeligheter. Hun måtte vite mer. «Ha det», sa hun til Ole og søstrene. «Hvor skal du hen?» spurte de. «Vil jeg ikke si», sa Anne. «Ditt gummitre», sa Ole. Anne syklet til krysset, forbi husene til Einar og Dag og Knut og Beate til Haugen. Ingen var ute. Hun syklet videre tvers over jordet, mot bandithagen. Hun så ingen. Så syklet hun ned igjen, inn på jordet, forbi eika, til der hvor det var skøytebane om vinteren. Der var det sølet og mange pytter. Anne tenkte at det ikke var lov å sykle i pyttene, at det var konkurranse og mange mennesker som så på. Jørgen og alle fra skolen. Men Jørgen så bare på henne og håpet at hun vant. Anne nynnet Edelweiss mens hun syklet rundt pyttene, for det var den fineste sangen hun visste. Hun danset med armene høyt i været, for hun kunne sykle uten hendene på styret, og hun skulle bli danserinne. «Wow!» ropte Jørgen og klappet. Så syklet hun ut av skøytebanen, forbi eika, ned mot haugen, men ingen var kommet ut. De satt nok inne og spiste brødskiver med jordbærsyltetøy. Anne låste sykkelen og klatret opp i eiketreet. Derfra kunne hun se alt, men ingen kunne se henne.
Hun kunne se rett inn på Beates rom, og nå så hun at Beate satt i sengen og leste i en bok, sikkert i historieboken. «Beate!» ropte hun. «Du må komme ut!» Beate gikk til vinduet. Det sto åpent. «Hvor er du?» «Her, i eika. Det har skjedd noe spennende.» «Hva da?» «Du må komme ut. Jeg kan ikke si det høyt.» Da kom Beate, og Anne klatret ned og hvisket det til henne. «Jeg har snakket med den nye gutten.» «Har du?» «Ja, sa Anne. Nesten.» «Hva nesten?» «Han sa ha det til meg, og smilte og vinket», sa hun, selv om han ikke hadde gjort det akkurat sånn. «Gjorde han?» Beates øyne trillet rundt. «Kanskje han vil være kjæreste med deg?» «Ja, kanskje», sa Anne, for det hadde hun tenkt. «Skal vi hente Dag og Knut og Einar og den nye gutten og ha sykkelkonkurranse?» De hadde alltid sykkelkonkurranse om våren, når de hadde fått syklene ut, om hvem som kunne sykle fortest uten å ha bena nedi. Av og til syklet guttene med jentene bakpå. Det var det morsomste. «Så kan guttene sykle og vi sitte bakpå?» «Jeg vet ikke», sa Beate. «Jeg hadde tenkt å bytte om møblene på rommet mitt.» «Så kan den som tar tiden sitte i eika?» «Jeg har ikke gjort historieleksen, og så hadde jeg tenkt å rydde i glansene mine.» «Skal vi kanskje leke pling på boksen isteden?» «Ja, det er nok bedre», sa Beate. Hun syntes sykkelkonkurranse var litt skummelt. «Hvem skal hente dem?» sa Anne. «Du eller jeg eller du?» «Du», sa Beate. Men de hentet dem sammen.